ble kristen og ble konfirmert og gikk på Frekkøy bedehus i hele ungdomstiden. Når jeg var 21 år, så fikk jeg sommerjobb på Sjømannskirken i Göteborg. Der ble jeg i 8 år, giftet meg, og våre to barn er født der. Den tiden var travelt med jobb og barn, så det ble ikke så veldig ofte vi var i Sjømannskirken. Når vår eldste sønn skulle begynne på skolen, så flyttet vi tilbake til Frekke. Der hadde vi størsteparten av familien vår. Etter hvert så savnet jeg et kristent miljø og tilhørighet. En dag så jeg et oppslag på en stolpe om at det var fredagsåpent i kirken. Og bestemte meg for at der skulle jeg gå. Det hørtes spennende ut. På slutten av kvelden så kom det et tilbud om husgruppe. Og det syntes jeg hørtes ut som noe for meg. Et lite fellesskap med mulighet for å stille spørsmål om tro. Dette er nå snart 20 år siden, og jeg er fremdeles med i en sånn husgruppe. Og det har betydd veldig mye for meg å kunne stille spørsmål om tro og være personlig. Altså, om du ikke har vært med i en sånn gruppe, så anbefaler jeg det veldig. God advent. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt åsyn lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.